doing Ossie Arnold, after all Knuts are in the cement clubs and that, and I hope one of them can start bumbling on in time and flipping it up. Oh. Yeah, you wonder that. April. Så nå har de jo kommet et godt stykke her, så ned. Men det har gått for mye igjen. Så det er jo snart kjørbart igjennom kulvet nå inn til støffen her. Kommer seg gjennom en moxie nå da, så vi ser på den gamle betongen der, de har brukt mye såkalt prosentstein, det er mye kulestein i sementen, det var sånn de gjorde det før i gamle dager for å drye ut sementen, de hadde masse stein bak i. Det er noe som er til å slippe det på. Ja, der er knuseren han. Så nå er det såpass biter at jeg kan laste den opp på en maskin eller på en lastebil når de kommer inn her med lastebil.